Biffmobilen, det er jo det her. Dette er biffmobil. Det er jo ikke nok med at den har bare den ene bua der, og den har jo et lite lager her også. Hva har vi her da? Dette er en Prima, NSU Prima 58 modell. En gang med å skjøte ut det, for planen enda var sikkert å lage en 59 Cadillac bakstuss på, hvor man hadde kjørt med svære motorkasser, for den motoren den sitter fast, den her er skjært fast, så den er ferdig. Så har de laget større motorkasser for å få inn noen større totakter, ikke sant? Så denne fant jeg på en pall i Drøbak, og hadde ikke eierforholdet på den, men nå har jeg sporet på eierforholdet og vært i kontakt med arvtaker da. Denne ble avskikket i 1971, og blir rollag. Da vet du ikke om den er død. Så nå har jeg alle papirene for å få skiltet på den når jeg er ferdig med den. Men det er bare at den ble avskiltet i 1971, og det var før dataregisteret kom. Så den har aldri vært inne i det registret. Hjelkjørt, sliten, men den har helt riktig patina til å stå bak på Rangeroen. Åh, passer perfekt bak på Rangeroen. Men da må det jo starte å gå, så det ikke bare blir et sånt utstillingsdikt. Dette blir bare Trailer Queen. Skal stå på hekken. Vi har den mangler del på. Jeg er bestandig på jakten til dere til. Her kommer jo setet til baksetet, kommer jo opp her. Og så har jeg sveiset på for å lage en slik singelseter med LAN bak seg. Den blir jo skjært ut en annen type løkt. Bak i her da, så dette har sikkert vært planen om å lage en skikkelig custom scooter en gang i tiden. Ja. Så det er ordentlig moro.